Men fortell, hvordan går det forresten med deg og han, han der Kristoffer? Du, det går veldig, veldig bra. Fortsatt gift da? Nei, altså det den store forskjellen nå. Vi ikke gift lenger, vi separert. Ut som du høres ut nå, det går veldig bra. Ja. Og du single. Mm. Du jo også single. Ja, kall det hva du vil. Jeg pleier å kalle det jomfru, jeg da. Men... Det fungerer også, det fungerer da. Du, jeg må bare si at, at jeg ikke typen som tenner på sånne nakne menn I jubileumsutgaver. Her I gården holder det lenge med stikkemodellen I alders. Nå hører du jo med til historien at jeg har jo vært strikkemodell I alders også. Men du veldig mye kjekkere I virkeligheten enn du på TV. Nei, nå vet du hva, Jan Thomas. Ja, vet du hva? Faen, heller jeg tar litt mer øvn, jeg, så ser jeg. Det fint. Jeg skjønner det. Det som jeg tror alltid har vært mitt problem at jeg egentlig alt for kresen. Ja. Men hva tenker du, hva det du ser på som, interessant? Det man egentlig vil ha jo bare en å dele livet med, og som man... passer sammen med og alt det der. Ja.